och ting och det. Det stender her i Johannesarbrevene, tror det som vittna, anden og vattnet og blåe. Jeg vet til at de som kyrkjelig, som vilja forsvære sakramentalismo og badnadaup, og de læra frelso i badnadaup, og de sier at de her tror som vittna, og de vittna, tar vittnesbord øyn, de vittna hvert anna, de som øyn, de spinnast saman som øyn travur, sier de. Men det passar ikke. Tror de som vittna, ja, hetta og hatta, de vittna. Men de ikke åkt det samme. De ikke åkt det samme, lika løyde som feiren, sonen og halvdje anden øyn og samme, men de åkt, men de arbeider samme, men hava hver sin oppgave, hver sin gjerning, men de øyn gode. Men det vi andan og vattnen og blauen. Jeg kjenner negv som tås om frelse og i badnadaupen, som lærer til. Men de som lærer til, hvis de frelst, så vet de hver de blir frelst. Spyrst du hver de blir frelst, og en møte her, evangelisk møte. Men jeg sier som tås om sakramentalismo, hver de blir frelst, ja, det kunne gå sige seg være frelst i badnadaupen, men du merker det du sagt til Adamon, at det er unga frelst og glede, unga frelst og visshet, her ikke. Men jeg kjenner folk som sier sånne frelst og grunn være Jesu blau. Jeg har tro av Jesu blaus offer av Golgata krosset, det nok for meg, Jesu blau har vasket mine synd. Hikker du på teg? Og hever samfunnet ved deg, så kjenner du, heter en frelstur brauer. Sørst du? Her monera, de som tryggva av Jesu blau, og sier til at fra sin hjärsta, og til tar hjärsta trygg, det nok for meg. Til offra øyna for atlar, i uroknaver av tro, og hans rønsande blau, til hever rønsa bort om munna synd, og mun synd er fyrirgivin. Det en frelste personer. Han tro av Golgata og Jesu blau. En som tror av badnadaup, sakramenter og alt det her, utan Jesu blau og Golgata, utan personliga bodjas og tekka personlig med i hånden, og et ønskund to appropriate, det at virkja, at bruka det. Det stendet til Zakaria 13:8, og det skal åpnast en lind til en kjelta for Jakobs lovd og Israels falske til at få borstur synd og euransko. Tan linden, tan kjeltan faktisk, a fountain stendur King James, mange bestemt, det Jesu blaus kjelta. Det Jesu blaus som da bor inn og til aller høyligste. Øyna for vi atlar og offra. Og i tempelen i himmelen, øyna for vi atlar. Her jeg uiroknaver. Vi tog trunni at jeg veit til fyrir meg. Og at jeg lever og ljausen av tog, som at det en realiteter fyrir meg. Det det. Men jeg må tryggva at jeg takka meg til tog, fyrir at det skal virke i meg. Trygg vi det ikke, så det ikke kommet til det. Sagt du, en kjelt må komme til en kjelt. Det en brunner som måste dreie opp? Her det ikke det vi skulle dreie opp, men vi skulle takke møteris ned. Vi skulle vaske oss nøys ned. Ja, og det vi trygg. Det ikke mer enn det. Trorst du, så virker det i der. Prestaner i gamla testamentet i tabernaklen og tempelen, tar måtte vaska seg dagliga i vattnet. Og tar måtte, det første tar kom til, det var offeraltare. De skulle offra et lamp og sletta blau. Og så skulle de vaska seg i vattnet. Blau først, og så vattnet. Det var ikke åtte det samme. Blau først, det var det første. Du komst innom dittnar inn i forgæren.
Og ute i forgarden her stod et offeraltar. Du skulle ha et lampvittnar, det skulle slaktas beina veien. Og så komst du til tvattarkjere. Vet du hva du skulle gjøre? Arne du vaska i der, køra blaua, og så vaska der. Og vet du hva tannvaskingen der, til Guds år. Guds år kommer at han har Jesu blau. Jesu blau fyrst, det var ikke gjørst, utan til Jesu blau. Ja, og så var at la vi inn etter, inn til sattmannlarsene. Her som øyne Jesu blau, eller blau skulle offrast av en lydalesen lampe, til Jesu blau, til okkon. Trygg var Jesu blau. Vi trygg var blau hans her stendur i Romerbrevn 6. Vi halka i vi trygg av blau hans her. Trygg var blau hans her. Det stendur King James, men det stendur ikke i Dalsa Bibel. Jeg vet ikke hva stendur så Victor. Og i Dalsa Bibel standa tar rett og lese hattene og i klambrun underversen og tar for kjærst og standa og i teksten. Det passar. Fer, atna, fer. Den optimale, rette bibelske lesehatteren i muntlig bibelen atla, han stender av linjen i King James. By faith in his blood. Halleluja. Og vi ganger i ljøsenen, og så han i ljøsenen, da har vi et samfunn hver vi annan, og blau Jesu Kristus, stender King James. Jesu blau stender bare i Dalsa Bibel. Jesu blau, nei. The blood of Jesus Christ, det hans blau. Det er så nekver Jesus tilvårs til. Det er nekver som heter Jesus, men det er bare ein Jesus Kristus. Blau Jesu Kristus, sonar hans rønsar okkon fra allar sint. Fyrst er hans 8. Trygg var Jesu blau, og trygg ikkje kyrkjunar falsk og læro, og dundrande falsk. Jesus sikten til. Amen. Og et anna, prestaner, levita prestaner i tabernaklen. Hvis det ikke offra av blau, hvis det utelåt at offra blau, så var tjenastan ikke gautidjen. Hvis det bare kom for å bo i offeraltare, og bare vaska seg, ja, men jeg vaska i meg, og tar løtt og breie og søgnesbreie bor, og tendra og at det her kjærstastekan, og offra av røykelse, og fører inn, og gjør det av klinsjene, men utan blau, så var alt vreka. Alt sammen vreka. Og hvis det blau ikke var som det åtte, hvis det ikke var av en lydale som lampe til at det var akkurat som var fireskriva, hvis det ikke var et rønt lamp, så omboet til blau ikke Jesu blau. Til å si, kommer du ikke ved Jesu blau, men vi blau av en øren, eller at hun ikke noe verskon til egentlig til, så er det vreka. Det skal bare være av Jesus. Og det skal være hans blau. Ikke vatten. Og ikke bare at det var alt annet enn blaue. Hef du ikke Jesus, hef du ikke trygg var Jesu blau, så er alt tutt løyv reka. Hver kyrkjegongt, hver altargongt, hver bøn, høyla med levitte. God gav tykker ikke av der, hvis du ikke tror det Jesu blau. Personlig, ja. Og det er ikke bare å si, ja, ok, jeg skal trygg. Nei, du måst alt tutt alit, tutt hjertans alit skal flytast fra ötlun øron, øysni ötlun øron, særlig ötlun øron, altså, som bor i det sjálfun. Det skal flytast alt trygg, hver troar strongur, om vi kunne sige så, han skal poika til og lontjast til bindast og i Golgata offer, Jesu offer blau, og ta fulltjart av verset her, det sannløgjen om det, så er du frujur og leiser, og så er du gautidjen. Så virkar Jesu blau iver her, men så er det også nytt her at dagliga rønsa seg og vaska seg ved Guds åre, og gjer opp ved god, og halda alt rønt. Gjer du det? Amen. Vattnet er sjående òsne symbol om heile andan. Ta Jesus døy av krossen og ta skriva Johannes at ein hermaur tok oss svør og stakte inn i suju hansar og vita sama kom vatten og blau ut. Og han stekkar og sier, han som sa hette, han gjev vittnesbord at det er satt og alt det der, han nekka viktig nekka. At vatten og blau rann ut, han ble stundjen, tog at
til tøttingen og Jesu blaue og vattnen, men vattnet vaskar ikke bort synd, vattnet heilige anden. Som vi får og jøgnen til at Jesus ble stungen, at han loi. Men er du ikke kommet, og er du ikke vaskar i hans blaue, så fast du ikke vattnet. Det blaue fyrst. Det alltid blaue fyrst. Amen. Så en prestaner, altså, tar offra av blaue og offer alt der noen. Men så hadde der blaue visser, og tar der kommet til tvartarkjere, så skulle det blaue kvarast og adda, og så kunne det brukast. Tar der kommet til søgnesbreia båre, så skulle det blaue kvarast og adda, så kunne det brukast. Jausastekkan, blaue kvarast og adda, så kunne det tendrast. Røykjelses offer alt der, blaue kvarast og adda, så kunne det røykjelse brennast. Og så øyna from åre for høvespresteren inn vi løydalesen blaue, eller blauen av løydalesen lampe innom forhengju og helte til av sattmaløsjene. Men blaue skulle kvarast av tingene, og kunne offrast, og kunne brukast og i godstjenest. Og alt dette her, hever du ikke Jesu blau, så det dett, at vaska der, at eta Guds år, at få ljus i Guds år. Er du ikke under Jesu blaue, virker Jesu blau ikke ut der og iver der, så at du er røyner, så arbeider anden ikke iver der. Han kan ikke komme et, han kommer ikke et. Du sørst ikke, du er deier. Du måst komma til Jesu blau, og ta man nærsta til, og du vorst ta det hent. Det tog jeg sier, man hikker på folk, det en frelstur? Nei. Jeg synes ikke det, jeg har sett i Aravis. Altså, jeg kan sutja at menneska 20 meter framar, henne med veien, jeg kan hikke på det, og jeg kan sutja om til det flest mennesker litt. Jeg sutja om til en baptist, eller kyrkjefolk. Og jeg sutja lenga ved om det et Jehova vittne. Jeg sutja da skrevene, jeg sutja da eiene. Kanskje ikke alltid, men som regel. Og hvordan virkar så Jesu blau? Hvordan kommer et menneske under Jesu blau? Det at det høyrer gledebåskapen, krossens år, klart boa, rett boa, og at det også at det kommer sinta, nei, det må vende om. Men hva omvending? Det ikke til at du tykker annet kjenne bæk for å ta det sammen. Nei, det til at du får sorg og hjärsta, og du vigangtuna sint, og vigangur og innsarst at du har bruker i frelso, og du flutjar til det som vil boa der, til å fullgjart versk til Jesus Kristi og Golgata krosset, og du og i andan og i trygg tekker med ut i honom. Først ut av Golgata, som man ofta pleier å sige. Men aktivt, og ofta i verløkken det til at mennesker vi munnen gjør sine trygg for han, ta i det trygg for hjertan. Ta heva til en Golgata stund. Og ta hendet det. At det ble frelst. Og man snakkar folk, man spyr det hver og nær det ble frelst. Nå det var å møte her, har du evangeliet, det kommer synda nei, tog vi Jesus, og ta hendet det. Ta fing det fri. Ta virka Jesus blau ut om. Fyrst og fyrir, sagt du. Men så det en gongt. Du lever hos ner. Nu har du funnet lukka som veien. Du varst hva det kvøyler da. Og det for omgang vi. Det som det kvøyler da, det rimmar fast det for omgang vi. Det evigt. Og du kommer til det. Om vi gjøtta synden okkara, så han trofast og rattvisur, fyrir vakken synden der, og rønt vakken fra allar i rattvisur. At det stender også i 1. Johannes 8, vers 9. Og at det sannhet, at det Guds ord, at det virkar. Men du måst tryggva av Jesu blau. Og at det nok, at det 100% nok, ikke annet enn det. Amen.